Hei hei alle sammen! I dag så jeg helt alene. Victor er vekk, så da er det min tur til å teste grensene litt. Victor har jo blant annet ikke sovet på to dager, han har spist rød mat i tre dager, spist nuggets i tre dager, så jeg kan ikke være noe dårligere enn han. I Norge så kaster vi 150 000 bananer hver dag. Og det er mye fordi at vi spiser bare de fine gule bananene, vi gidder ikke å spise de stakkars brune enslige bananene. Siden vi kaster såpass mye, så har bananen blitt stemplet som en miljøversting. Og altså, dette her er jo bare helt tullete. Dette har vi nødt til å gjøre noe med! Så nå tenkte jeg skulle slå et slag for den brune stakkars enslige bananen. De neste tre dagene, så skal jeg spise bare banan! Så jeg har satt litt regler for meg selv. Hvis jeg ser en enslig banan, så må jeg kjøpe den og spise den. Og det er fordi at hvis ikke jeg tar den, så kommer den mest sannsynlig til å bli kastet. Så her er det noen bananer som har ligget her ganske lenge. Så da tar jeg ansvaret og spiser det, så de ikke går i søpla. Nå har jeg vært på butikken og reddet fire bananer. Så da har jeg frokost til i morgen. Det er Silje. Hallo. Veldig bra at du valgte den eneste maten som jeg faktisk ikke liker. Mest sannsynlig så kommer jeg til å måtte spise middag alene de neste tre dagen. Og Pupi, liker du bananer? Det lukter godt. Nå også. Nå. Jeg tror jeg faktisk kommer til å bli en banan. Dag 1 så begynner det å tyte bananen ut av øret mitt. Hallo. Hallo. Det er fra bananklubben. Jeg tror du må spise ganske mye bananer. Jeg har ikke noen problem med å spise bananer. Jeg bare er litt sånn spent på hva som skjer etterpå med magen min. Kan vi ikke spille? Ikke med sånne lange bananer. Jeg satt meg på den! Den er allerede blitt grøt. I morgen så begynner det. Hva vi skal gjøre med disse bananene, får vi vente og se. Da er første dag her, første banandag, og frokosten min står klar. Blitt litt brunere i løpet av natta, men fremdeles spisende, tror jeg. Den ene bananen som jeg klarte å gnure i går, den har blitt enda mykere. Men det er ikke noe sprekk på den, så jeg tenker at jeg sparer den til senere. Bruker den kanskje i en smoothie, og så tar jeg med meg disse her to på jobb. Det er greit å ha med lunsje. Det er jo fremdeles veldig tidlig, og jeg er på vei til jobb. Og jeg tenkte at på veien så kunne jeg gå inn i butikken, bare for å sjekke om det faktisk er noen løse bananer allerede. Tviler egentlig på at jeg finner noen, men det er jo verdt å se. Da var det en. Så klokka er ikke 8 enda, men likevel så er det bananer på frifot. Dette her lover ikke bra for myndighet. Det er ikke så lenge siden jeg spiste banan, men likevel så er jeg veldig sulten egentlig. Magen min rumler noe helt forferdelig. Så jeg får bare spise en banan til da! Nå er det tid for lunsj. Dette her er jo ikke banan. Hvor er det å finne bananer? Hvor er det? Det er mulig anfrukt, men ikke banan. Kul smoothie, men ingenting banan i den heller. Det virker jo som at NRK har gjort en bra jobb da, med å faktisk spise opp bananene sine. Bortsett at vi har sånn 100 bananer nede på kjøkkenet vårt nede. Jeg kan jo gå og se om jeg finner lunsj der da. Her, sånn bestilt! Da har vi lunsjen min. Da tenker jeg at jeg tar med meg dette her opp, kjøper meg en baguette eller noe, og spiser det. Sånn, nå er jeg klar. En nydelig lunsj. Veldig godt. Det var veldig godt. Vam! Sånn, i fare for å gå litt for mye i detalj, og ting som mest sannsynlig ingen har lyst til å høre, så kan jeg si det at dette her påvirker nok magen min mye mer enn det jeg trodde i utgangspunktet. Dette her kommer til å bli noen fine dager, tror jeg, for magen min. Nå har jeg vært på jobb og vært innom butikken. Jeg kan egentlig ta med tøyet først. Nå har jeg kommet rett fra jobb, vært innom butikken og kjøpt litt bananer. Jeg fant en bunt som jeg tenkte var litt sånn brun, og så i tillegg så hadde han en sånn sprekk i seg. Men han er jo egentlig helt fin, ser det ut som, så jeg bare antar at ingen andre kommer til å kjøpe han, så bare sånn for å være sikker, så redder jeg han. Enda flere bananer her, noen løse noen. Ikke nok med det. Jeg har mer, helt haug av løse bananer. Jeg har i hvert fall nok bananer på lager, jeg vet ikke hvordan jeg skal klare å spise alt dette her. Så jeg føler jeg må finne på noe lurt. Jeg tenkte jo tidligere da at jeg skulle lage smoothie, så jeg tror jeg lager en smoothie.
tatt og så sortert alle etter farge, så disse her er jo på en måte de mest kritiske, de som er nødt til å bruke først. Og jeg spiser mye banan i dag, så jeg er så lei å bare spise ren banan. Jeg tror jeg skal google litt og se om jeg finner noen bra bananoppskrifter. Kanskje noe bananbrød eller bananvaffel, eller bananvaffel, det er en god idé. Denne her er ganske myk, oi, den var ganske ekkel. Det er ganske guggy, men det er liksom bare, det er bare et brunt lag på utsida. Det går fint an å spise det. Det ser ikke veldig delikat ut. Men det var den jeg gnurte, så det er jo derfor den har blitt sånn. Vi ser på neste. Helt fin inne! Det er ingenting! Det funker tydeligvis ikke så bra, så vi må ha litt jus, tror jeg! Jeg fant ikke bananjus da, så det blir appelsinjus. Jeg er så veltig. Jeg tar også snikker opp i et par jordbær. Det er ikke juks at jeg bruker jordbær oppi, er det? Hvis målet ditt. Jo! Jeg må bruke banan sånn som alle andre ville brukt banan. Hvis målet ditt er å få flere til å spise banan, så kan du ikke bare spise banan, fordi alle kan jo spise banan. Så da må jeg vise hvordan man kan bruke banan. Samme andre ingredienser! Nå har jeg laget smoothie. Veldig god. Banan gjør liksom smoothien mye tjukkere og bedre. Og alt du trenger for denne nydelige smoothien er bananer, jordbær, appelsinjus, og så har du en smoothie. Jeg har funnet en oppskrift på vafle. Bananvafle! Det første jeg skal gjøre er å bare mose sammen det jeg har av modne bananer. Det som er så bra, når jeg bruker sånne bananer i vaflene, så trenger jeg ikke å ha sukker oppi, fordi at sødmen kommer ifra bananene. Så dette her er tydeligvis alt man trenger for å lage bananvafle. La oss lage vafle! Hva hister du? Nei, jeg sklei på bakken! Men det skal sies at magen min er ganske vond. Så du kunne ha vært en fis. Nå skal jeg smake på den første vaflen. Den lukter veldig godt. Og den smaker veldig godt. Veldig søt. Han er ikke fullt så sprø som en vanlig vaffel, tror jeg. Kan være at han kunne kanskje stekt litt lenger, men han var god! God morgen! Nå er vi på andre dag, og jeg merker at i løpet av natta så har dette soverommet blitt et gasskammer. Det er tydeligvis ikke bra for min mage å bare spise banan. Det føles som at det er noe som er i bevegelse nede i magen min hele tiden. Jeg kjenner at det siste jeg har lyst på nå er banan til frokost, men jeg har så sykt mange bananer som jeg har reddet. I går så ble det jo bananvafle på meg til middag, og det ble jo en god del igjen, fordi at jeg hadde så sinnssykt mye bananer. Og jeg har fremdeles masse rør igjen! Så jeg tenkte at jeg skulle ta med meg litt røre på jobb, og overraske kollegaene mine, så får vi se hva de syns om bananvafle. Nei, dette her går ikke. Det var en veldig dårlig idé. Enda en banan. Det er rart, jeg føler meg liksom både mett og sulten på samme tid nå. Nå skal det bli vafler på alle! Nå er jeg mektig imponert da. Eller jeg har ikke smakt på den nå. Ja, det er det du får vente å se.
Ja. Veldig godt. Det er veldig godt. Hva har du i? 10 bananer gikk i den blandingen der. Kanel, kardemomme, yoghurt naturell faktisk. Mm. Håper ikke du er allergisk mot noe av det jeg sier nå? Nei. Plutselig så var jeg sånn, melk! Og du redda 10 bananer. Jeg redda 10 bananer. Det er bare å ta vafler. Elsker vafler. Så bra! Liker du bananer? Vet du, jeg elsker bananer også faktisk. Bananvaffel? Jeg sleit litt med å få de sprø da. Siden de er på en måte, bananene gjør det så kompakt. Mm. Dritinn. Takk! Der ser dere, man kan bruke brune, stygge bananer til sånne ting som det her. Og lage fest på jobb. Var de brune? De var... Vær så god, vaffel. Tusen takk. Du husker at det er veldig masse banan i. Ja, det er det, så jeg håper du har legget små banan. Takk. Ja, jeg har banan. Har du lyst på banan? Jeg har en banan her. Du kan få skrike bananen. Takk. Vær så god. Nå har jeg problemer med å svelle det. Så ille er det faktisk. Magen min prøver å si stopp, men jeg har fremdeles en dag igjen. Jeg skal tvinge med en siste banan, og så skal jeg hjemover. Jeg har så sinnssykt lite lyst til å gå innom butikken nå etter jobb. Jeg bare håper at jeg får banan igjen. Men jeg må jo ha mat i morgen, så... Jeg må jo klare å finne ut et eller annet. Jeg må jo finne en måte å få kvittet meg med de bananene jeg har i hvert fall. Magen min nå er ikke bra, og jeg har så sykt litt lyst på mer banan! Det er så rart, for det føles som at hele munnen min i hele dag har hatt en sånn... Du vet sånn at man blir litt sånn sannete i munnen av å spise banan? Sånn føles munnen min. Jeg vet ikke om jeg kan klare å forklare det på en annen måte. Det er helt merkelig. Hele kroppen min har bare blitt helt sånn rar. Altså, jeg har jo ikke bare spist banan. Jeg har jo spist litt brødskive, pianesmør, noe juice og noe greier. Det er så mye søtt. Jeg begynner å brekke meg nå. I morgen så er det siste dag, og da skal jeg bruke den dagen på å finne noen bra oppskrifter. Noe god mat som jeg kan lage med brune bananer. Jeg tror jeg bare spiser denne bananen, og så går jeg og legger meg. Kan du hjelpe meg med å spise bananen? Please. Dag 3, siste dag, og det her er de bananene jeg har igjen. Så denne dagen kommer til å gå til å prøve å finne ut av hva jeg skal gjøre med disse bananene, og spise de sånn som dette her. Det kommer jeg ikke til å gidde, så jeg skal gå på Google, se om jeg finner noen fine oppskrifter. Forhåpentligvis så finner jeg noen salte oppskrifter, men problemet nå er jo at alle bananene er såpass modne og ganske brune, som betyr at de er veldig søte, så de burde vel egentlig brukes til noe søtt nå, kanskje noe bakst. Men vi får se hva jeg finner ut da. Først skal jeg vaske av det trøtte trynet mitt, ta en banan, og resten av den skal jeg leke banankokk. Nå har jeg tatt og googlet meg frem til hva man kan gjøre med overmodne bananer, og det er jo veldig mye godt man kan lage. Det meste er jo sånn kake og muffins og mye sånn søte ting. Men så kom jeg over banantoast, og første dagen så lagde jeg jo til lunsj, så lagde jeg jo skive med peanøttsmør. Og dette her ser jo ut som noe som tar det konseptet enda lenger videre. Men jeg har ikke brød hjemme, så jeg har nødt til å gå på butikken for å kjøpe brød. Og der vet du jo sikkert hva det betyr. Det betyr at hvis jeg finner noe løse bananer da, blir jeg nødt til å kjøpe de jo. Heldigvis så var det bare to løse bananer på butikken nå, så jeg slapp å kjøpe så veldig mye mer enn det jeg trenger. Jeg har jo fått handlet toastbrød, så nå tenker jeg kan lage en god banantoast. Det kan hende at dette her blir en veldig rar toast. Jeg har jo lyst på noe salt nå, dette her er jo kjempesøtt. Og så tenker jeg jo at en toast er jo ikke en toast uten ost. Nå er jeg litt i det eksperimentelle hjørnet. Så jeg skal prøve å ta ost inni, og så kanskje krydre det med litt salt og... Altså salte. Veldig spent. Dette her blir gøy å smake. Sånn! Nå skal jeg smake banantoast! Det lukter godt. Mm.
Mm. Det er jo fremdeles veldig søtt. Men det er sånn at det blir nullstilt av, krydderet som jeg har lagt oppi. Og osten, så klart. Dette skal jeg lage flere ganger. Det var skikkelig godt. Jeg er litt usikker på hva jeg skal lage til middag, da. Nå er det i hvert fall ikke noe tvil om at det går fint an å salte bananen. Tror den siste dagen med banan kommer til å gå ganske greit. Nå har jeg jobbet litt og spiser et par bananer, og jeg merker at egentlig... Egentlig hele tiden, i hele dag og i hele går, så har jeg bare hatt en sånn konstant følelse at jeg holder på å drite på meg. Det er ikke så mye i kroppen min, annet enn bare luft. Det kan virke som at jeg kommer til å bli sittende her litt. Kroppen min er tydeligvis ikke fornøyd med å spise såpass mye, banan. Dette her er heldigvis siste dagen. Når jeg mekker thumbnail for denne videoen, tar på meg en banan. Jeg er klar for å lage bananmiddag! Jeg har tenkt å prøve meg på å lage en bananvokk. Det her er jo rene kokkeprogrammet. Jeg har jo virkelig ikke peiling på hva jeg driver med, så jeg blir nødt til å teste den først, og så se om det er godt. Åh, han er veldig varm. Det var skikkelig god. Det var skikkelig godt. Jeg ble imponert over meg selv. Men et lite problem er at jeg har ikke klart å bruke alle bananene enda. Jeg har fremdeles en liten bunke igjen. Og hele poenget med denne videoen var at jeg skal ikke hive bananer. De begynner å bli ganske brune, men jeg vet at de fremdeles kan spises. Så jeg tenker at etter jeg har spist opp dette her, så tar jeg og kutter opp alle bananene. Og så hiver jeg det i frysen, så jeg kan bruke det i en smoothie! Den siste dagen, den bare fløy av sted, så nå er jeg endelig Nå er endelig bananeksperimentet mitt ferdig, og jeg har jo lært en god del ting, blant annet at... at man får veldig fjertete mage av å spise såpass mye banan som jeg har gjort, og jeg er skikkelig lei av søt mat nå. En ting som jeg skal ta med meg videre er at selv om bananene er litt brune, så er de fint spisende som kan brukes til veldig mye forskjellig. Jeg synes jo at selv om de er litt brune, så går det fint an å spise dem sånn som dette her. Kanskje ikke i den mengden som jeg har gjort disse siste tre dagene da. I løpet av disse tre dagene så føler jeg nesten jeg har blitt litt mer bevisst på hva slags mat jeg faktisk kaster. Det er jo fort gjort å tenke at når maten blir litt brun, så går det ikke an å spise det. Men bananen holder seg veldig mye lenger. Til slutt så må jeg jo avslutte med å si tusen takk for at du så på hele denne videoen her, og hvis du har noen tips til hva andre ting man kan lage med brune bananer, så skriv det ned i kommentarfeltet. Hvis du likte denne videoen, så trykk tommel opp, så håper jeg du har en bananas dag videre.